Oslo kommune fikk myndighet til å tillate sykling mot enveiskjørte gater. Det et viktig virkemiddel som vi ikke hadde før, men som Guri Melby ordnet. Det som da nytt under det nye byrådet at vi I tillegg har viljen til å ta bort de parkeringsplassene som det nødvendig å ta bort for å sikre trygg sykkelframkommelighet. Så da ryker noen av parkeringsplassene I bytte mot at flere enn de som klarer å holde følge med bilene også får muligheten til å sykle på en trygg måte. Hvor viktig dette for sykkelsatsningen? Det helt nødvendig for sykkelsatsningen, så hvis ikke så hadde vi ikke fått sammenhengende infrastruktur for sykkel I Oslo. Og det som har gjort at sykkelsatsingen har stått I stampe tidligere. Vi har hatt sykkelplaner for denne byen så lenge jeg har levd, og vi har aldri klart å leve opp til målene. Men det som har endret seg nå at vi har gjort en prioritering av miljøvennlige måter å reise på, som gjør at vi tar bort noen parkeringsplasser for å gjøre plass til sykkel.